Det skal handle først om såkalt tagging, og tagging det betyr merke, og den signaturen som preger mange av fasadene i Oslo. Nå går Oslo kommune til frontalangrepp på taggerne. Hærverk koster hovedstaden millioner av kroner hvert eneste år. Tenk på et tall. Tallet 60 millioner. 60 millioner kroner årlig bare i Oslo, ifølge kommunens egne beregninger. Tagging og annet hærverk har blitt et pengesluk for Oslo kommune. Slik mener Oslo kommunebussene ville se ut hvis taggerne får fritt spillerom. I dag var det guidet tur i Oslo sentrum. Da skal jeg takke velkommen til hærverkland, som vi kaller denne bussen. It's like a jungle sometimes, it makes me wonder how I keep from going under. It's like a jungle sometimes, it makes me wonder how I keep from going under. Bussen inngår i Oslo kommunes offensiv mot hærverk og vold. Om lag en halv million kroner brukt på studiehefter, plakater, foldere og reklamefilm. Don't push me, cause I'm close to the edge. I'm trying not to lose my head. Budskapet enkelt. Hærverk koster. Det vi skattebetalere som til syvende og sist betaler. Kampanjen hevder det en klar sammenheng mellom hærverk og vold. Det som starter med en uskyldig strek på veggen utarter seg, forteller filmreklamen oss. Gro Balas, hva det dere vil oppnå med denne kampanjen dere nå har startet? Vi ønsker å vekke byens borgere og få dem til å gå til kamp mot vold og hærverk i Oslo sammen med kommunen. Vi klarer ikke å løse disse problemene alene. Så det byens borgere som sånn dere vil nå med denne kampanjen? Altså. Den treledet. Vi sendte først et brev til foreldre til unge ungdommer som har et stort arbeid i å hjelpe oss å forebygge. Så lagde vi filmen. Den retter seg mot ungdomsgruppen selv og taler med ungdommens språk. Og så i dag har vi lansert taggebussen som skal gå i vanlig rute i 14 dager i Oslo. Og den henvender seg til publikum generelt. Vi har fått en del telefoner etter innslaget gikk i Dagsrevyen med denne taggerbussen, at folk synes at dette helt forferdelig og sånn, men det vel ikke taggerne som har tagget denne bussen, for å si det sånn. Det har vel dere ordnet, har dere ikke det? Jo da, det helt riktig, og det fordi at vi hadde ikke ønske om å bidra til å vise frem deres bumerker, slik at det har vi ordnet på bestilling, det riktig. Du har rett og slett leid inn noen som ødela bussen, for å si det sånn. Altså. Det har vi gjort, ja. Frode Sagdal, sporveiene, hva gjør dere for å få slutt på tagging? Nei, vi har jo kjempet denne kampen i 10 år, og vi har jo i noen grad godtatt at vi har hatt store utgifter på disse tingene, og vi har tiet ihjel, vi har ikke ønsket å gi ungdommene den oppmerksomheten de har ønsket å få, og vi har nå vurdert dette annerledes, at vi må ut og få med oss befolkningen i kampen mot dette. Vi i ferd med å omorganisere oss i kampen mot graffiti. Vi skal ansette en prosjektleder, og vi vil også aktivisere spaningsarbeidet på en helt annen måte. Så du, Balas, hvis jeg forstår det riktig at dere samarbeider her med sporveiene, så betyr det med andre ord at byens borgere på en måte, hvis de ser taggere, så skal man pakke dem sammen og sette seg på dem til politiet kommer, eller? Det tror jeg kan bli vanskelig for noen av en vei. Dessuten er det ikke så lett å få tak i, kan jeg love det. Ja, men dere vil nå byens befolkning, men hva skal byens befolkning gjøre da? Vi tror at likegyldighet med den type hærverk som nå i større og større grad preger byen svært farlig, og hvis man ser dette gå forbi det og ser det hver eneste dag, så kan det bli et resultat. Nå synes folk at det har blitt så veldig mye mer, men det kan jo hende. Det fordi man har
diskuterte noen uker, og fordi man blir mer oppmerksom på det. Men det vi skal gjøre som kommune, det å intensivere kampen mot herverket sammen med politiet, antagelig et felles prosjekt med Justisdepartementet, Miljøverndepartementet, barnevernsmyndigheter og ikke minst skolen. Sporvern vil også sammen med oss kunne utvikle en adskillig mer slagkraftig antigraffiti-patrulje. Det kan jo synes noe merkelig at dere ikke prøver å komme i kontakt med de som holder på med dette her. Tommy T, du kjenner til dette miljøet. Du driver og jobber blant annet i en radiostasjon som heter Rainbow Radio, og driver også et magasin som heter Flat Cap Magazine. Uten L da, Flat Cap. Ja, ikke akkurat norsklingen i det, men hvordan tenker disse taggerne, og hvem de? Det veldig vanskelig å si, på grunn av miljøet har blitt så stort etter hvert, at man kan ikke lenger kategorisere de såkalte taggerne, som for øvrig veldig uriktig måte å si det på, men writere, hvis du kaller det det, så det fint. Skrivere også. Skrivere på norsk, så har vi alle forståelse for det. Ja. Men altså, det folk fra alle sider av byen, og fra alle samfunnsklasser og sånne ting, så det vanskelig å si at det en fra Stovner mellom 13 og 14 år, liksom. Men hvordan tenker de? Nei, altså, igjen, forstår de liksom selv at dette herverk, at dette, eller synes de at dette vakkert? Selvfølgelig synes de det vakkert. Men samtidig så har man en viss forståelse for at folk, ikke alle, elsker å se på det. Det ganske drøyt, altså jeg vet ikke om folk egentlig i utgangspunktet hadde reagert så veldig negativt mot dette her, hadde ikke vært for alt presse og sånt. Altså når du må lage en buss full av såkalt herverk i gåsøene, for å vise folk at det stygt, altså, du tror ikke folk våkne, folk ligger ikke og sover, altså. Folk skjønner jo det, og hvis folk skjønner det, så reagerer de. Du synes også at dette stygt, altså? Nei, altså, nå tenker jeg på folk generelt. Ja. Jeg ikke folk generelt. Nei, men synes du det stygt? Nei, jeg synes det nydelig. Har du tagget selv? Det vil jeg ikke svare på. Da kommer han og ta meg, vet du. Bare la oss dette her med å nå fram til de det gjelder. Synes du dere at dere klarer det ved å sende ut til alle foreldre noe sånn... Er det riktig strategi? Det virker liksom på meg som om dere liksom mangler det viktigste leddet, nemlig de som holder på med det. Det har nok vært forsøkt både å gi dem muligheter til å skrible på reserverte steder. Det har ikke hjulpet. Det har bare ført til at enda flere har lært å drive med tagging. Det har vært forsøkt å ti stille rundt dette og se om man kunne løse det, politiet, sporveien, skolene, i samarbeid med ungdommer som både er i den harde kjerne av miljøet, som nå er en sak for seg, og ikke minst i forhold til alle de som vi ser som potensielle rekrutter, og som vi er kanskje mest redd for at skal slutte seg til den harde kjerne. Tommy T, jeg må spørre deg om en ting. Her var det jo i denne filmen som kommunen nå har laget, så var det en blanding av tagging og vold. Er det slik at taggerne er de samme som slår ned folk på byen? Nei, i utgangspunktet så er det ikke det, men det er klart, jo flere filmer Balas og gjengen setter sammen, hvor det er tema, så vil det til slutt få en situasjon hvor det er reelt. Men i utgangspunktet så har ikke, altså tagging, graffiti har ikke noe med vold å gjøre det hele tatt. Og at den filmen appellerer til de, altså til ungdom, det er bare tull, det er for så vidt underholdende for meg å sitte og se på den, men den har jo ikke noe, altså den har ikke noe hensikt. Jeg kunne sagt det, hvis du hadde ringt meg før jeg hadde lavet den, så skulle jeg spart deg for de 100 000, liksom. Samme hele med den bussen da, altså det er skremselspropaganda hele veien, og det vet vi fra narkotikapolitikk, alkoholpolitikk, at det fører ikke fram, altså vi må finne... Men hvordan skal vi nå fram til dem da, for det er jo ikke alltid like vakkert for å si det sånn da. Nei, og jeg har ikke noe ABC på hvordan nå fram til writere, men det er tydelig at det de driver med nå, det funker ikke, og det har jeg sagt hele tiden. Nei, vi setter nå inn et bredt spekter av virkemidler. Dette er kampanjen, og den følges opp med en lang rekke både forebyggende tiltak og tiltak for å få fatt i de som bedriver herverk, og dette er ikke en kampanje som bare retter seg mot tagging, også mot økende vold og kriminalitet, som er et stort problem i vår by. Vi har nettopp foretatt en levekårsundersøkelse, og det største levekårsproblemet i Oslo er at folk er utrygge og føler angst, og det må vi gjøre noe med. Sager da. Ja, altså kampanjen er jo rettet seg mot befolkningen som nå viser engasjement, og vi, etter at dette kom senest i dag, har hatt flere telefoner, både fra foreldre og fra tidligere taggere, som ønsker å bidra med noe i denne kampen. Så det er klart at vi ser resultatet umiddelbart.
Tommy Tie, finns det någon möjlighet till att få taggare till att sluta med det eller är det en kamp som är tappt I utgångspunktet? I utgångspunktet så blir du inte kvitt graffiti. Alltså du kan säkert minska det över en period men det vill alltid vara där. Och så länge man inte tar tag I de grundläggande problemen I samhället och vilka är de grundläggande problemen som förer till att ungdomar håller på sån? Nej, alltså sån halvfascistisk ungdomspolitik bland annat. Alltså du hör inte på ungdom, du ska sitta lave och fixa ting för ungdom. Det är sån där vänsterhandsarbete hela vägen, ikring så det blir ju inte någon action. Bara låt inte någon action. Nej, det vill jag nog på det starkaste reservera mig mot. För det första så är ungdomstiltakene ökande och vi sätter lägger mega stor vikt på att det är ungdomen själv som ska både driva och vara med på att ta initiativ till tiltakene. Vi har akkurat nu en god del förslag ute till höring bland alla ungdomsorganisationerna genom barn och ungdomsrådet I Oslo så att vi ser också att det är en sida av saken men ska jag vara helt ärlig så tror jag inte det kommer till att stoppa den harde kärnan av taggmiljö där måste vi sätta gränser. Okej, okay, jag ska ställa ett spørsmål helt till slut. Tror du att denna kampanjen vill föra till att detta försvinner, att tagging försvinner? Nej, det tror jag inte. Si att det kommer till att göra men jag är helt säker på att detta är ett viktigt startskudd för att öka bevisstheten runt hur nödvändigt det är och hela tiden aktivt bekämpa både härverk och våld. Tommy T, tror du det försvinner med den här kampanjen? Jag vet att det inte försvinner. Men ett gott råd till både Balas och Gerhardsen och hela gängen som står I fronten mot detta här är att sticka fingrarna I jorden och så finna ut var vi är än här alltså för kan inte leva upp I där, du måste liksom komma ner till vanliga folk tror jag. Tack ska du ha för det.